samling, gutta, samling. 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 Ok, alle sammen. Se for dere planen nå. Så begynte vi å deale stasje. De som ikke ga oss penger for stasje, fikk ta konsekvensene. Nærmere, ja. Skulle ha 20 000 under spennen! Ja, han skulle gi oss i slutten av uka. Ja, hvis ikke, så casher vi når parterer han og hiver han i riser her, man. Rettig. Riktig, ja. Vi fikk aldri de pengene av Einar. Men han fikk noe av oss. Han bare pisse deg, gutta. Ja, ok, ok. Du skylder noen snupper penger, og han skal ha dem nå, kapisj? Ja, sorry, jeg har ikke noen penger, jeg, sorry. Nei, faen, gå og ta den morapuleren, da. Nei! Helvete, Einar! Skjønner du hva du har gjort, eller? Jeg var svine, faen! Ja, nå er det nok! Skal du ikke få leve mer, du? Og slik gikk det med Einar. Men det skulle vise at det var en tabbe å cashe han. Han var nemlig gjengen til vår erkefiende Kian. Det ringer. Hallo, ja. Hva da? Ja, faen. Faen, tror du er redd for det, eller faen? Hold kjeft, da. Hva er det som ringer? Hold kjeft, da. Faen, jævla drittsekk, ja, greit, du kommer nå, jævla faen, kødd, ass. Fett. Hva faen er det? Husker du vi tok og knerte Einar? Nei, jeg klart husker det. Det var jo fett, så faen. Gjengen hans har finnet ut. Hva faen? De har også finnet ut vi har stjert dopet hans. Kjære, vi casher det. Vi vil møte oss nå. Vi vil møte oss på senteret. Du er sikker på det? Vi casher det. Vi viser det, særlig. Ta de morapulene, lett. Jeg vet ikke, faen, vi skal bli å gjøre meg. Så vi gikk for å møte dem. Det skulle bli det avgjørende slaget for Lightside Gangsters. De jævla morapullerne skal faen ikke komme! Ja faen, hvis de kommer skal jeg faen meg cashe dem! Ja, skal jeg faen meg! Faen, frekke trynet hele tiden! De jævla morapuller, ass! Når de kommer, jeg tråkker på de jævla fitt! Faen, jeg skal slappe dem ned! Det faen!
feil person. Fann kutter din mot oss da, he? Ja, da fytter jeg. Vi slager rakt av, ingen snakk her.